Jeg var på en sånn festival for noen år siden, hvor jeg og en kompis sov i et telt da. Veldig god kompis. Ja, jo. Men og så våkna jeg litt før han. Og så til å finne ut at Lille-Jørgen hadde våkna enda tidligere da. Så tenkte jeg, sånn handledyktig som jeg er, at jeg skulle smi mens hjernen var varmt. Men greia var at han lå liksom mot meg da. Dette er jo helt fantastisk. Han lå mot meg, så jeg så jo ansiktet hans. Så jeg kunne jo ikke snu meg bort fra han, for da hadde jeg ikke kontroll på når han skulle våkne. Ja, ja. Så det jeg måtte gjøre var jo å stirre, eller se på ansiktet hans da. Og gjøre greia. Smi hjerne, som du sa. Smi hjerne. Nappelaksen og... Nappelaksen og klaskegekkoen og... Men det gikk jo fint da, fordi jeg hadde full kontroll over hvor dypt han sov. Men ja. Og det hadde vært så mye bedre om du sa at han våkna og du ligger der, ja, og runka og stirrer ned. Ja, jeg vet det. Han våkna etter hvert da, og jeg følte jeg måtte si det. Og jeg trodde jo det her var en tillitserklæring, men han ble en smule... han ble jo kanskje bare liksom rystet, tror jeg. Nei. Var det seriøst? Var det liksom det verste i historien din? Ja, altså jeg har ikke blitt tatt. Det er skuffende normalt. Ja, det der var skuffende normalt.